til å spille på seg skikkelig selvtillit i Vålerenga-trøya. Petter Strand. God ball inn, og der! Magnus med krisen i sesongen! Jeg får vite for matchen at Leo sliter med lysken, at jeg må holde meg litt i gang, så... Altså, bare å være klar, det. Så inn etter 20 var det vel. Godt med seier, endelig. Snu trenden, veldig deilig. Og så få feire med klanen etterpå, utrolig godt. Nei, jeg synes det gikk ganske fint. Kamp hvor det er mye kriging. Samtidig viktig å holde det på kula nå. Jeg synes vi klarer ganske godt. Forstått ganske fornøyd med egen prestasjon også. Det er første kampen i serien hvor jeg spiller en del. Man blir jo litt utålmodig etter hvert når man ikke får spille like mye som man har hoppet på. Så alltid gøy med en opptur, og så vise at man kan være aktuell for å spille også. Skikkelig gøy, altså. Det er gøy når vi vinner, men mye gøyere når man har vært med og bidratt. Hvis du skal se tilbake på kampen i går, hva er det som gjør at vi tar 3 poeng? Nei, sammenlignet med bortom Brann, så klarer vi å holde på kula i mye større grad. Vi ligger godt i etablert forsvar, vi slipper ikke til en eneste sjanse nesten, så det er en sammenheng mellom de to tingene, tror jeg. Nei, jeg blir jo prøve å spille seg inn på laget, og så fortsette den trenden vi hadde i går. Synes det så veldig lovende ut, så fortsetter vi der, så kan vi ta mye poeng. Så bare fortsette å prestere, så forhåpentligvis får man spille en del.